Anladın? Hallo Allah'ım. Vi er de maktesløse. Annonsert at vi er tungrotta, det er jo sånn sett en sannhet med visse modifikasjoner. Men spille skal vi uansett. Vi er veldig glad i at folk danser da. Så hvis dere er keen på at vi skal yte vårt beste, anbefaler jeg dere å danse. Det er ikke nødt da. Er dere klar? Stop! Make your way to the ground. Pull the red, white, and blue.
vi få litt mer lyd i monitoren? I'm
Ruth eller Huters? Ja. Chris, min venn, her skal traktere og lukte av. Oh.
På den neste låta her, så jeg nødt til å ha 400 i seg. Chris, kan du gi meg det jeg trenger? Ja. Thank you.
Har du det ok? Ja, så bra! Skal vi spille en skikkelig gammel Beatles-visje? Som handler om materielle verdier. Den heter Money! Yeah.
Och på bistet och sen på dålig kaffe.
Set me free. Set me who am I supposed to be?
spille norsk igjen? Ja, det kan du. Lord, I wish I could fly. It's all in the name of living.
Amen. Ja! Tjena, en till. Kom igen! Baby in her hand, I'm in a remote street night.
men da må vi jo nesten ta en rolig igjen, da. Rolig igjen. Thank you.
for love.